es mich war, könnte ein Deutscher gewesen sein. Aber es sind ja auch viele Deutsche nach Norwegen gezogen. Ja. Wollen wir ja nicht. Weiß man nicht. Ich wollte es ja auch, aber. Wichmann, das ist ein deutscher Name. Motorfabrik, ja, Wichmann wäre ein deutscher Name vielleicht, aber ich... Hier ser du da en Alfa-motor, som är från den första tiden när de begynte att bygga motorer. Den är 14 hästar och byggd 1915. Vikten på den är cirka 2 ton och det är mycket när vi tänker hästarkraft idag. Här ser du verkligen de primitiva konstruktionerna. Allt är öppen, smörning och olja blir hivd ut i sidorna. Den är lagt i Danmark och det var tämligen många norska båtar som gick med Alfa-motoren. Så jag vill säga att den är väl av de mest primitiva motorerna jag har. I motormuseet Kristianhus i Vikisong har Christian Ottas Gräs i en öppning i 1997 sett upp en utställning med över 100 båtmotorer. Den äldste är från 1909 och den yngste från 1970. De representerar motorer från norsk kustkultur genom 60 år. Jag började att samla dessa motorgrejerna här. I 76 var det, jag skulle ha en 2-3 motorer i Geitafjords hemma. Och så var det om detta här. Kommunen byggde hus till samlingen och jag flyttade in med det. Och slik är det idag då. Mangeln på båtmotor blev på ett vis Christian sin lagna. Som liten gut vart han tvingad till att ro. Båt var nämligen enaste framkomstmedlet från den väglösa hemmen och till skolan. Då faren såg att den vässle 7-åringen inte makta att ro, vart Christian sett väck och gick första klasse i Framfjorden. Alltså jag började att ro i skolan när jag var 8 år och då var en trebåt som låg på sjön hela tiden. Och årarna, de var lagade för vuxna folk och blytungt i alla fall om hösten. För då regnar alltid så mycket, slik som det gör det nu. Jag stod i båten och rodde första året. Och det var inte stille fjord hela tiden. Det var vind sommartiden. Det var många en tung rotur för 8-åringen. Han huxade speciellt en gång han och systra skulle ro till skolan. Det var stilt då de startade. Ja, vi kom väl halvvägs så råkade av sjön och där grejde jag med att komma oss upp i lite vik och prövde på att ta ner som vi skulle förbi flera gånger men det gick inte. Och då blev liggande och så ante far min galer då att vi hade inte grejt att klart oss till skolan så fort som han hoppade. Och han kom gående strandig och det är ju inte så enkelt att gå heller alltid. Och jag skönt han var sinte för att mycket hade grättat. Därför tordde de heller inte ro in till faren. De fruktade mer än känn. Och i detta tillfälle så hade en uppe i bygd idag sitt situation och han skönte vad problemet var. Så han gick emot far min och när han karen ifrån bygd var kommen på detta nere så skulle den vik så jag skulle hämta dig på så tådde jag att komma till lands för då regnade med att detta gick bra. Är det inte tungt att ro? Jo, och jättetungt. Fan ska väl visst tungt det var. Tungt och en rotur som det första året tog minst en timme. Men året efter, då han var 9, började systra och på skolan. Hon var 2 år yngre än mig. Och vi gick i motsatt klass i skolan och jag kysste henne i skolan där tog cirka 4 timmar att ro den gången. Jag följdes att jag var i båten nästan hela dagen. Jag, på turen hemma så hade jag ofta goda tid och då hade jag kvitteline och garden. Så jag fiskade och säljde fisken och fick pengar för det. Och för pengarna köpte kläder, så jag har köpt kläderna för att vara 10 år gammal. Roinga var en ting, men han visste också om faren sitt krav om att han hade ansvar för båten. Något skolan inte tog omsyn till. Jag kom på skolan och vi var uheldiga och kom på fjärde kö.
Det er fjerde sju, det er lavvann, som de sier. Så greide jeg ikke å dra båten opp på lundene. Og skolen lå forholdsvis høyt opp i bygda da. Og så på hvert friminutt når det flødde, og så, vi så det var lite grann gods på fjorden, så jeg tenkte mye mer på båten enn jeg tenkte det, på det jeg skulle lære i hvert fall. Så da sprang jeg ned på friminutten og dro båten fram på lite grann hver gang. Og så når jeg kom opp, så var jo ungene innkommende i klasserommet, og jeg kom jo tevende for å skulle jo være med på dette jeg også. Men læreren, han snakket til meg flere ganger at jeg måtte jo passe denne tiden jeg så de andre ungene, men jeg tar det ikke å si hvor det gjaldt. Jeg sprang jo bare ned for å bjerge båten. Man greide ikke å komme seg fort nok til skolen, og når man kom opp på skolen så fikk man kjeft for at man var for sene. Så det var ikke så enkelt hele tiden. Det er greit da. Når jeg gikk ut av folkeskolen, så kunne det svært lite. Jeg må si at jeg tenkte mye mer på båten enn jeg tenkte på leksene i hvert fall. For å gjøre skade på båten, da ville det være rene fortapelsen. Kristian har derfor ikke så lyse minner korte om faren eller om skolen. Så alt i alt, barndommen og skolen og de greiene, de vil jeg aldri ha toppet. For jeg ser på det som et stort problem. Kristian slår fast at mor hans likevel var et godt menneske. Mor mi kom fra en husmannsplass oppe på Dal i Framfjorden. Og de var mange søsken, og hun var særdeles snill og arbeidsom. Det var ingen rikdom på husmannsplassen, men det var heller ikke matmangel. Vi la i alder matnød. Det var alltid rikelig med fisk. Vi hadde fisk minst 5-6 ganger i veka, men fisk det var en god kost og en sunn kost. Så jeg liker fisk nesten hver dag i dag og jeg. Altså. Hugs alder at vi kjøpte middag slik, da hadde man selv både fisk og kjøtt. Så da, og ellers var det lite den tiden man kjøpte ut av matvarer. Og da ble det slik for de fleste som bodde rundt på disse plassene. Men det hele ble etter hvert mer positivt også for Kristian. Han fikk en skikkelig oppreising etter alle nederlager da han gjennom militæret fikk høve til å ta kystskipperskolen. Og det var vel det store her i livet at jeg kom gjennom det. Og vi var vel 12 stykker, og vi tok det bare på kveldstid på rekruttskolen. Og jeg kommer aldri til å glemme det, for jeg fikk meget godt i total karakter den gangen. Og da hjelpte det meg senere i livet at man er ikke den idioten man trodde man var, ikke sant? Men han hadde begynt på havet alt som 15-åring. Først på brislingfiske, og deretter i utenriksfart, der han i samme reierlaget gikk gradene fra messegut til første styrmann, som også ble yrket hans, på ulike båter til han slutta å segle ute i 1967. Jeg drev for meg selv ifra 1967, da slutta jeg å reise ute. Da drev jeg en liten fraktebåt på Vestlandet her i 3 år. Og da livet likte jeg forferdelig godt. Jeg held på å fortsette, men heldigvis så slutta jeg. Og i 71 så begynte jeg i fylkesbåtene, og der varte jeg til jeg ble pensjonist. Fra da av har han skaffet seg stadig flere motorer, også fra utlandet. Ja, her er vi da kommet til en dampmaskin. Den sto i krigsskipet Oskar II av Sverige, flaggskipet den svenske marine under 1. verdenskrig. Dette er generatormaskiner da, som leverte strøm til båten. Det var 4 slike maskiner på den båten for å levere nok elektrisk strøm. Det som er litt spesielt med denne, den er bygd i Sverige, i Stockholm, bygd i 1905. Det som er også spesielt er det flotte mekaniske arbeidet. Her har våre spesialister sagt at det er sjelden å se så fint arbeid så gammelt. Til flere av motorene knyter det seg spesielle historier. Ja, her har jeg en motor i 8 hester opp fra 1926. Han blir
Denne motoren ble kjøpt av Jørgens gård i 26 med nye båt. Her bilder av båten. Båten heter Robben, for vi sier lokalt, for det som man sier, det heter Vikmann egentlig, men vi sier Rob, på grunn av at de er laget på Robbestadneset. Under krigen ble båt og motor søkte ved Askøy og Jørgen sendt i konsentrasjonsleir. Da krigen var slutt og eieren heimkommen, ble båt og motor hevet igjen. Og han begynte i samme farten som han hadde før krigen. Det var før av fisk og sild og alt som folk trengte i slike bygd. Da arbeidet utførte han med denne båten og maskiner. Han hadde denne maskinen fram mot 80, og da var også utslitt, jeg måtte skifte. Jeg var begynne å samle, og så sendte han dette her i delet til meg da. Jeg fikk maskiner i hånd. Og da Motormuseet åpnet i 97, drog 88 år gamle Jørgen og Leine 7,5 time med båt fra Askvoll til Vik for å delta. Og da stod han Magne Sætren, garde rundt han Jørgen. Mens han høyste flagget, han Magne Sætren hadde vært med plate og redningsskøyta. Og så hadde han mannskapet med seg og stod garde rundt han Jørgen. Men jeg husker han Jørgen gret når han høyste flagget. Når en i dag kommer til den gamle, veglause husmannsplassen Otterskrea med motorbåt, er det idyllen som rår. En ser det er litt bratt der frukttrea står i skråninga opp mot løa og våningshuset. Bare stubbryteren ved fjordkanten får en til å tenke på slite det var å livnære seg på en slik plass. Her var de første husmennene så fattige at de hadde ikke dør for den stova de bodde i. Det var bare noe fille. Og man kan tenke seg, jeg vet de var i hvert fall 6 unger i den familien. Etter at Kristians oldemor hadde fått 2 barn med mannen på hovedbruket, plasserte han henne her, og hun ble den første i familien som bosette seg på husmannsplassen. Faren til Kristian var også født utenom ekteskapet, og vokste opp hos bestemora si, Kristians oldemor, her på bruket. Da oldemor mi kom her, da var det et halvt mål dyrka mark. Det vil si mark så du kunne slå med langorv. Ellers var det bare stuttorvslott. Og her var særdeles mye stein. Otterskri kommer ut av Otterforskria. Det at far til Kristian var født utenom ekteskapet preget resten av livet hans. Ved at han ville vise at han kunne brødfø seg selv. For å klare det rydda han garden for å kunne slå med langorv. Han, far min var en kraftkar helst, for han sier ja, han dyrka denne garden her. Og her flyttet han 30.600 tonn. Stein med nevene. Den eneste maskinen han hadde, det var steinbukken. En stubbebryter, som de sier. Og trillebåret. Og så er det en 3-4 svære spitt. Og de er bøyde alle sammen. Så her var det å arbeide for å flytte stein for å få slå med langorven. Det var det som var det store. Det er det samme som forhøster i dag. Og når han fikk svinga langorven, da var det å bli gras. Dette stortorven, da ble nesten ingenting utomhenta. Steinrøyser og høye murer taler for seg selv. Om utrolige steinmengder og store steiner som far til Kristian bokstavlig talt hanterte for å få en gard han kunne leve med og av. På totalt så ble jeg her dyrka 18 mål og i berg steinrøys. Og når det skulle dyrka så var det ca. 1 meter trom for å få nok jord til å fylle på den stein som lå igjen. Resultat fikk han altså. Platere og større steinfrie jordområder med gras til dyra på garden. Jeg vil påstå, i hvert fall i fylket, så er fra den plassen så jeg flyttet mest stein i forhold til arealet. Og her har våre professorer sitt på det, så er professor i jordbruk.
Og de ville ikke ha trott det hadde de ikke sittet, sier de. Under så marginale tilhøve var det selvsagt viktig å få med seg hvert eneste grasstrå. For å kunne få med seg graset helt inn til steinene, flo en de for med dott. Og dette her kaller de for dotten da. Og det var for å ikke skjemme ljåen når de slo rundt steinene, slik som jeg gjør her nå. Så hadde de dotten framfor ljåen, og så skjemte de han ikke så fort, og det ble ikke så mye sliping og så mye bryning som det ville være ellers. Det Kristian kvidde seg mest til, var å være med faren på skogen. Han var eldst, og faren kravde mye av gutten, selv om han var liten og hjelpeløs og ikke sterk nok til å dra saga. Og jeg skulle prøve å holde ene enden på saga, men det var for lite kreft i meg til å greie disse store stokkene, og det var som at saga beit og låg. Så tungt var det, og kobbene var ofte for store for meg. Så jeg visste ikke til å vinne med dem. Det var ikke alltid like enkelt. Det var samme tid at jeg prøvde å springe hjem grinende, men det fikk jeg ikke lov til. Om sommeren gikk Kristian i timesvis opp til stølene på fjellet, mellom annet for å røre i møsene og morakokte geitost. Faren bar ostebørnene hjemat. På Hestfjellet, som ligger over 1000 meter høgde den stølen, så den tyngste børen han har båret hjemme til 76 kilo. Og da ikke i fine fatler som de har dag på sekkene sine, men en trikasse med børen tog på. Fordi faren måtte utnytte alt for å skaffe fôr til geitene, rydde han også slottetegn opp i skråninga her. Og hit måtte det fraktes møk for å gjødsle. Også det er en strabasiøs jobb. Så hadde vi lite kvi her inne der vi måtte kjøre mye til sjøen med en trillebåre. Deretter ble møkja fylt i gutesekker. 20-30 slike sekker i slengen. Og så bor den videre ned i fjæra og ombord i robåten. For så å bli rodd inn til jordstykket litt lenger inne i fjorden. Men når du kom inn til denne kvinna, så måtte det lossas der i sekket og bæres opp. Og når man vet at det er møk, det er noe helst tungt og ikke så enkelt å fare med, så ble det mye arbeid for å få gjødsel på dette vetle stykket der. Og slik var det på hele garden at det ble båret svært mye, i hvert fall det som var over fjorden, det måtte bæres. Og der som var under fjorden, da ble jeg kjørt med trillebåra. Så alt skulle på ryggen, og jeg da var guttunge, så følte jeg det voldsomt tungt, for det var ikke noen redskaper som var tillaget for en unge den gangen. Når slåtten var over og høyet tørt, måtte det selvsagt bæres ned fra grasteigen til båten. Så var det å ro dyrefôret hjem til Otterskrea og igjen bære det til gards. I dag offrer Kristian seg for det som har stått hjertet hans nært siden han forlet heimen i 15-årsalderen. Nemlig kystkulturen med alt den omfatter. Men også med plass for det spesielle som ikke har vært montert i båt. Ja, her står det da med en trygg motor fra Nikjanshaukan. Det er 22 hester. Det er kun 3 stykker, sier de. At i Norge ut av denne typen på grunn av at det er en dobbeltsylinder. Og den er laget bort til Gjøvik. Denne ble første gangen selget til Mongstad
til å grave tormer. Det var flere som slo seg sammen og laget et Mongstad torvselskap. Og de kjøpte motoren også. Og de slien under det originalen. Den er beregnet å flytte med hester. Og, no, og måtte nok så store hester til, for han er temme eller tung. Jeg tror han er cirka 2 tonn. Så dette er nok ut av restene av den første motorproduksjonen som var i Norge. Kjent syn og kjent lyd fra kystkulturen, som de mange norske motorfabrikkene rundt om i landet bidro til. De hvite prikkene på dette kartet, de viser hvor mange motorfabrikker her var for 70-80 år siden. Da var det 152. I dag er det bare en igjen, og det er Bergen Diesel, Rolls-Royce. Så det har gått fort ned med produksjon ut av motorer i Norge. Så her var jo noe som vi regnet som forholdsvis store fabrikker, men her var jo da mange som laget bare noen få motorer. Men i museet har han også båter, mellom annet denne taterbåten. For Kristian minnes taterne i båt som en viktig del av fjordkulturen under og etter krigen. For da kom de roende, og de kom alltid og spurte om de skulle lodde handtak på panne og takrenne. De var jo spesialister på dette her og lodde blekk, og det var jo få på landsbygden som kunne gjøre slike ting. Det var noe smien, og det var ikke alle bygder det var smi i. Så da husker jeg at de, og så bommet de litt grann, og så selgte de da spann og panne. Og det var jo helst lettvinte greie, men det var fint arbeid mye av det. Mange av de var voldsomt flinke håndverkere. De for på fjorden og rodde etter landet, og noen hadde også båter med motor i, og synet var vel vanlig at de var mange unge i båtene. Og så var det jo, vi leste ikke døra den gangen, det var ikke vanlig, men når det kom tatere, så var det liksom, du måtte passe på. Garn og nøte i museet forteller sitt om at fiske var viktig for folk, også inne i fjordene. Her i Sognafjorden så var det mange bygder som hadde egen notlag, og du kan si Arnafjorden var et notlag, og i Vik var det sikkert en 2-3, uten at jeg vet det sikkert. I Sogndal var det flere, og de var flere eiere, og de gjorde nok sikkert noen penger som hadde tid på slike ting. Men da var de mannskap selv, og båter selv hadde de. Jeg tror nok at livsgrunnlaget, kan si slik som vikning på strandsikkermiljø her, så betydde det voldsomt mye. For hvis hun var medeieren, var med i et notabruk, så er det jo klart at dette ga en del mat, og det ga litt penger. Og det var det ikke for mye for en del av folket. Dette er bjørkebark som kvinnene i bygda kokte låg på for å impregnere fiskenøtene. Og når lågen var ferdig, så tømte de den opp i en stor båt. Og der gikk den ble fylt med nøter, og der lå det cirka et døgn. Og så drog de det opp på Notamaren, som sa Notaberge, Notakvino. Og de navnene i det slik som i dag han jatte etter det gamle systemet. I Svaberg kanskje de kostet rent for måse, og det var forferdelig tungt arbeid dette her. Og dette måtte torkast, for dette her notagreiene som var laget den gangen, det tålte ikke å ligge mer enn 3 dager som gikk det så varme i, og da råtnet det. Og det måtte for all del ikke skje, fordi nøtene jo var svært verdifulle. Det var en forferdelig investering å kjøpe slike ting den gangen. Og i bygdelag slo de seg sammen kanskje mange og kjøpte not og båter for å ha litt ekstra inntekt enn de var nødt til å gjøre et eller annet for å overleve.
Kristian har store kunnskaper om livet på fjorden i tidligere tider, og mye av dette er også dokumentert i motormuseet hans her i Vik, der turister og andre gjerne stikker innom for å se nærere på samlingene. Kristian har også en gjest som stadig er på besøk blant gavlbåter og motorer, ikke bare for å se, men også for å forevige dem med blyant og teikenblokk. Og med løyve til å komme innom så ofte hun bare vil. Det er jo det at jeg føler meg så inspirert av miljøet her. Og alle de flotte formene som disse motorene har. Jeg har jo lagt min elsk på denne her. For den synes jeg har spesielle, fine former. Den appellerer på en bestemt måte til meg. Den har noe erotisk over seg, egentlig. Sett seg før med en mannlig konstruktør som har latt sine drømmer flyte ut i denne motoren. Arild Overå er en av de som er innom motormuseet i Vik så ofte han kan. Han er oppvoksen på ei øy nord for Stad og vet hvor viktig motoren har vært for de som har levd av grøa fra havet. I all vår tid så er vår generasjon levd av havet. Den store revolusjonen som bestod av mekanisering av fiskeflåten som startet rundt 1900, har fått enorm betydning for landets makt på havet og folks rikdom. Det tok ikke av før vi fikk mekanisert framdrift. Og det er jo denne her verdien av alt dette her som Kristian har tatt vare på en veldig god måte. Museet han og kommunen i laget fått til i Vik i Sogn, det er et veldig særmerkt tiltak. Og jeg er veldig glad i å være der jeg kanskje tenker meg å kjøre utenom og ikke stoppe der vi er ferdig den veien. Og jeg liker veldig godt at det er også noen båter i lag på den samlingen, slik at du får et veldig helhetsinntrykk av små fartøy og det som ble utviklet til å drive dem fram. Helt siden 1800-tallet har en fokusert mye på bondekulturen her i landet, mens det har vært langt mindre interesse for kystkulturen. Så her har jeg tatt vare på mye rokka og stabbur og slike ting, men disse her, hvis du ikke gjør noe mer, så fer det voldsomt fort. Det er gjort på noen få år. Så det meste her det står fylt med olje nå da, for å være bjerget. Derfor er Kristian, som er over 70, nå opptaken av at denne verdifulle samlingen med dokumentasjon av viktige sider ved livet på kysten også blir tatt vare på videre. Det er tross alt den største samlingen med norske motorer. Så i landet, så vidt som jeg vet da. Så her er 42 norske merker innom nå da. Her har vi laget mange flere, men nå er det nesten ikke noe gamle motorer for fat i. For når de tok de opp båtene da, før vi begynner å samle på dette, så hivde de det på sjøen, så vi var fri da. Det er jo dette her med bevaring for all ettertid. I den tekniske tilstand denne samlingen nå er, så vil den jo stort sett vare du vil til evig tid. Og det vil etter hvert bli veldig mange generasjoner, og det er umulig å si hva som vil skje, men det er vel ikke noe sikkert at Kristian sine etterkommere vil ha interesse og tålmodighet og sånn til å holde på dette her, sånn som Kristian har gjort. Kristian er jo en unik person. Og da blir det kommunalt eller kommunalt statlig eller fylkesmessig som må ta det ansvaret og være sikker på at dette her blir vedlikeholdt og holdt i hevd.